Jeg drifts veldig godt med å bo i Kalvåg. Jeg klarer ikke å sette ord på hvorfor, men det er et godt liv. Som daglig leder i familiebedriften Knut Holmen, er jeg med på å utvikle både lokalsamfunnet og reiselivet i fylket. Vi ønsker å skape gode opplevelser for gjestene våre, og det viktigste er å alltid tenke fremover. Vi må levere det beste for at kundene skal komme igjen. Og for noen år siden merket vi at de ikke var fornøyde med kvaliteten på bredbåndet. Da måtte vi tenke nytt. Hva ville være den beste investeringen for fremtiden? Fiber var løsningen, og i dag er det helt avgjørende for driften. Det holder ikke at vi har de beste kokkene i verden, eller at utsikten fra rommet er fantastisk. Kundene forventer toppkvalitet på alt, og det skal vi tilby. Fiber gir oss en trygghet om at alt fungerer, at videokonferansen går fint, at kassasystemet fungerer, og at det alltid kan kommunisere ut i resten av verden. Selv om Kalvåg er lite, så skjer det alltid noe her. Når vi deler dem i verden, så ønsker vi at verden får lyst til å komme til oss. Og når de kommer, da vil vi gjerne at alt skal være perfekt.